Ja, god dag. Da det jo slik at nå har Jens skrivet teksta, og så skal jeg sette melodi til. Da blir det ganske bra. Nå er ikke jeg tilhører for så vidt ytterkanten av det du kan kalle 68-generasjon. Og i vår tid så hadde vi et slagord, og det var at det er bedre å ha langt hår enn å ha stutt utsyn. I dag så kan vi vel skrive det på den måten at det er helt ålrett å ha stutt hår, bare du er langsiktig. Så da har vi i grunnen knytte sirkelen for å se det på den måten. Jens har jo pekt på noen store utfordringer. Han var innom klimautfordringen, som er en av vår tids store utfordringer. To andre som også vil prege Norge i årene framover. Det ene er at det skjer store endringer i befolkningen. Og det er jo naturlov på mange måter. Vi blir flere eldre. Om 30 år så er det nesten dobbelt så mange over 67 år som det er i dag. Vi lever lenger, er freskere og har mye å bidra med inn i samfunnet. Det er noe som skjer i Norge, det skjer i mange andre land rundt omkring i verden. Og det... Hvem er den der? Er det den der, ja? Nå skal jeg egentlig komme til Jonsen sitt. Den var motsatt, kanskje? Ja. Der, ja. Det tredje som er en trend, og den der er jo ganske interessant, kunne se mye om den, men det skjer jo store endringer i den globale økonomien. Og det betyr at verden endrer seg. I løpet av 240 år så er vi der vi er i 2060, omtrent der vi var i 1820, med innflytelsen fra Kina og India. I mellomperioden har vi hatt imperialismen, men nå har det på en måte ville gå i den andre retningen. De tre forholdene som jeg nevner nå vil prege Norge. Perspektivmeldingen er på mange måter et svar på dette her, og samtidig ser en inn i krystallkula, så sier vi hva slags valgmuligheter har vi litt lenger framover. Så Jens har vært innom noen av disse. Dette er de viktige tingene som skal ligge i botten. Det er mange historier fra Stavsjø, der jeg vokste opp. Vi hadde en slags handlingsregel der også. Jeg hadde en som var veldig flink til å holde orden på priser på butikken. Dette var lenge før den mer moderne tida, men han gikk jo aldri på butikken selv. Han sendte kjæringa på butikken, og han sendte meg akkurat med penger på det han skulle ha, for han visste alle priser, men noen ganger så glappen. Og da kan det hende at det ble en tiøring til overs, der hun kjøpte en spermin, tyggummi, kostet 10 øre, og den delte i to, slik at han kameraten min som heter Odd fikk den ene halvdelen, og jeg fikk den andre. Det var også en slags handlingsregel, det dreide seg om det samme, holde orden i økonomien. Ja. Holde orden i eget hus, altså uten sammenligning for øvrig. Så er det jo slik at når Jens og undertegnet og regjeringen og de vi har flertall med i Stortinget sørger for at vi holder orden i finanspolitikken, så er det en annen som kan passe på renta. Det er Øystein Olsen, det er sentralbanken. Og hvis vi gjør jobben vår med finanspolitikken, så blir jobben lettere for Øystein Olsen. Så er det det tredje beinet som denne norske modellen vår kviler på, som er utrolig viktig. Og jeg pleier å bruke, for at jeg skal komme høy, akkurat hvor viktig dette er her, så er det et år i norsk historie som heter 1935. Da slo Nygaardsvold gjennom for fullt som statsminister. Da hadde vi slagordet hele folk i arbeid. Hovedavtalen mellom LO og NAF, grunnloven i arbeidslivet, måten å ordne inntektsforhandlingene på. Og så var det et viktig år for 68-generasjonen og de som var litt yngre. Det var året Elvis Presley ble født, altså 1935. Så nå kommer det jo det året, ikke sant? Altså, hvis jeg tenker på alle de tre. Men inntektspolitisk samarbeid, det at vi i fellesskap med parter i arbeidslivet tar de gode løfta for norsk økonomi, er også en stolpe som norsk økonomi kviler på.
så har vi sett nytten av, og der er det mange land ute i verden som gjerne skulle hatt det på den måten, ha et godt skattegrunnlag. Altså ha et skattesystem som står seg mot endringer. Og det kaller vi ofte et skattesystem med brede skattebaser. Altså det er mange ting å beskatte, og det er få høl i skattesystemet, og at vi har et effektivt skattesystem. Internasjonalt er det mange land nå som jobber med å få et mer solid grunnlag for inntekten til fellesskapet. Norge har det. Vi har et godt skattesystem. Det utfordres. Det skal vi også gjøre noe med. Så er det viktig at vi får mest mulig ut av de kronene vi setter inn i offentlig sektor. Det er en viktig del av veien, for det, at det skal ikke være lettere å be om en ekstra krone enn å stille seg selv spørsmålet hvordan kan vi få mest velferd og mest framtid ut av hver krone. Og det siste punktet på en måte i grunnmuren, det er å ha solide banker, solide finansinstitusjoner. Både bankkrisen vi selv hadde tidlig på 90-tallet, og det vi ser av finanskrisen nå, understreker hvor viktig det er å ha banker som kan stå imot når tiden blir dårligere. Ha et fundament som gjør at vi kan låne penger og drive virksomhet på en god måte. Det der har Jens pratet om. Den er ikke så komplisert egentlig, men den er ganske genial. Da vi fant olje på slutten av 90-tallet, eller slutten av 1960-tallet, 1969, første produksjon tidlig på 70-tallet, så overleverte daværende finansminister Per Kleppe en melding til Stortinget, stortingsmelding 25, om petroleumsvirksomhetens plass i det norske samfunnet. Ja. På 25 sider, med vedlegg på slik at det var ca. 80-90 sider. I den meldingen så sa vi to ting som var utrolig viktige. For det første, at oljeressursene tilhører det norske folket. At olja skal forvaltes på vegne av det norske folket, av Stortinget, og vi skal forvalte denne ressursen i et generasjonsperspektiv. Med andre ord, vi skal bruke penger i dag, men samtidig så er vi klar over at vi tar opp noe som er forgjengelig, og da må vi bytte den formuen med noe annet som står seg over tid, slik at da flere generasjoner skulle få nytte av det. Så sa vi en ting til, vi skal bruke disse inntektene til å skape et samfunn av bedre kvalitet. I dette landet vårt så er det mange viktige kontrakter, altså det er små og store kontrakter, men dette er den aller viktigste. Det er kontrakten mellom unge, litt middelalderende, litt eldre og eldre generasjoner. Altså det vi kaller generasjonskontrakten, eller på sagt på en annen måte, dette er en beskrivelse av selve velferdsmodellen vår. Og den viser jo at vi som mennesker har ulike behov på ulike tidspunkt i livet. Vi er hjelpesløse på en måte i begge ender av livsløpet, både når vi er helt nyfødte og når vi blir helt gamle. Og i den perioden så er vi avhengig av hverandre, og vi stiller opp for hverandre gjennom det sterke fellesskapet. Og hvis det er noen som spør meg hva det er det viktigste å ta vare på med den norske samfunnet og den norske modellen, så er det vår evne til å ta vare på hverandre gjennom det sterke fellesskapet, både gjennom velferdsmodellen, men også i det små. Jeg skal komme litt til det når jeg skal med som ha en skikkelig smell til slutten her. Ja. Den figuren betyr at der det er sånne streker over midtstreken, ja, opp på midtstreken, det betyr at det er perioder i livet der vi får mer att fra det store fellesskapet enn vi betaler inn. Naturlig nok så betaler vi lite når vi er null år. Så her er kontantstøtten, barnetrygden, barnehager, grunnskolen og alle tingene som skjer i den unge delen av livet vårt. Så etter hvert så kommer vi ut i arbeidslivet, da betaler vi i gjennomsnitt mer inn enn vi får tilbarsatt. Selv om det også er perioder da der vi får mer att, for eksempel i løpet av en studieperiode, enn det vi betaler inn. Og så passerer vi en annen grense når vi kommer godt ut i 60-årene, og så blir vi etter hvert netto mottagere i denne modellen. Det er denne vi skal passe på. Oppgaven i perspektivmeldingen dreier seg om hvordan vi skal passe på den modellen. Hvordan vi skal sørge for at denne halvmånen som er under midtstreken,
sterk nok til å bære både den unge og eldre delen av befolkningen på ryggen gjennom velferdsmodellen. Så jeg har holdt mange foredrag om det her. Legg sammen innlegget til Jens, selvsagt, og det pene bildet han begynte med. Og så bør det komme over den figuren der. For hvis det kommer over den figuren der og har den med som på nettinn har drømmet om den om natta, så skjønner du hvor viktig dette her er. For det at den sier så veldig mye med så få ord, eller så enkelt. Det faktum at det blir flere eldre per yrkesaktiv er en utvikling som er et positivt trekk på samfunnet, et kvalitetstrekk på samfunnet. Men det betyr at vi må gjøre en del ting for å sørge for at denne her kontrakten vår bærer over tid. Det der er kanskje en litt skummel figur, da. Og til fram for en finansminister. For den viser jo at det er et midlertidig økt handlingsrom på stuttsikt. Ja. For den der hakket under midtstreken, eller ikke helt midtstreken, under nullstreken, betyr at i de nærmeste årene så er det et midlertidig handlingsrom i økonomien. Den der, og den figuren bygger jo på at vi over tid viderefører velferden akkurat slik som den er i dag, uendre kvalitet, uendre mengde. Vi jobber akkurat like lite eller like mye som vi gjør i dag. Vi har uendre skattenivå. Og så sier vi, hvordan vil dette se ut i 2060, når vi blant annet ganger opp dette med en økning i antall eldre i befolkningen, og derav også et økende omsorgsbehov. Og så har vi uttrykt det med hvor mye vi må øke skatten med i 2060 som andel av BNP for å få denne figuren, for å få balanse i 2060. Og da ser vi at vi må øke skatta i 2060 med om lag 6% av BNP. Regner vi tilbake til dagens kroner, og sammenlignet med BNP for fastlands-Norge, så er det ca. 140 milliarder kroner. Litt avhengig av stort BNP, men en stand mellom rundt 140 milliarder kroner. Så har jo Jens vært inne på at finanspolitikken, statsbudsjettet, gjør vi år for år. Og jeg kan forsikre deg om at det er to valg vi har, i hvert fall. Et valg er for så vidt å spare hele greia, som er under streken. Det andre er på en måte, og som Jens var inne på, hva må telle for å møte fremtiden, og det betyr at vi år om år kommer til å bruke penger, og som i dag ligger under nullstreken, hvor mye det blir, det vil utviklingen i norsk økonomi bli avgjort av år for år. Men det viser at over tid så har vi en utfordring med å dekke velferden uten at vi opptrer på en annen måte enn det vi gjør i dag. Referansebanen er denne streken dere så i sted. Og så kan vi se at hvordan kan vi dekke dette gapet? Ident? Og hva som introduserte haikjeften, var det meg? Ja, ok. Ja, ok da. Ja, men det var egentlig, det er egentlig ikke noe fint uttrykk, men altså, det var jo denne her forskjellen mellom stutte og, eller lange utgifter og inntekter over tid. Og så ser du at vi kan jo håpe at olja berges, at vi får høyere olje- og gasspris enn det vi har i dag. Da hjelper det litt grann. Men det kan jo fort gå den andre veien. Jens nevnte oppgaven sin da oljeprisen var $5. Jeg opplevde i min tid som finansminister oljepris mellom $14 og $140. Så oljeprisen kan jo gå ned. Likevel som den går opp, går den ned, så ser vi at under visse forutsetninger så øker inndekningsbehovet. Så kan vi få mer att for det vi plasserer. Øke avkastningen i pensjonsfondet. Da hjelper det litt avhengig av mye selvsagt vi øker avkastningen. Men den kan også inne bli det motsatte. Så den nederste streken der viser at det er viktig å jobbe med produktiviteten. Jobbe smartere, få mer ut av det vi setter inn i innsats i arbeidslivet. Hvis produktiviteten øker i privat sektor, som vi skal satse på, så betyr det jo at lønningen går opp. Og da trekker du også lønningen med i offentlig sektor. Selv om du får økte skatteinntekter, så øker lønningen, og det betyr at høyere produktivitet i privat sektor
gir om lag pluss minus null i effekt. Som og referansebanen. Vi blir flinkere til å bruke pengene våre i offentlig sektor, få mer ut av kronen. Det hjelper ganske mye. Altså, det over tid å øke effektiviteten, er å på en måte få mer ut av kronene, betyr mye. Så må vi trene mer, ikke sant? Altså, og jeg må trene mer, fordi at Jonas flyger fra meg på ski. Altså. Men der skal jeg innføre en ny handlingsregel. Den er ganske ordentlig. Og det er at du skal ha en sånn standardvekt for de som går på ski. For eksempel i Birkebeineren. Og si at hvis du veger 100 kilo, eller der omkring som jeg gjør, altså litt under, så kan du få, hvis vi setter standardvekta til 100 kilo, ikke sant? Så betyr det at en som er 70 kilo, og så kan gå Birkebeineren, må ha ryggsekk på 30 kilo. Og du skjønner poenget. Nei, altså, men poenget er at vi må trene mer. Altså, freskere alderdom, det hjelper. Men så, hvis det kommer denne streken i vise sa med det hakket under nullpunktet, så er det jo slik at i året vi har bak oss, så har jo standarden på offentlige velferdstjenester økt. Og som et eksempel, hvis den øker med i gjennomsnittlig 1% i året, så blir inndekningsbehovet i 2060 ikke 6% av fastlands-BNP, men altså 16% av fastlands-BNP. Da øker utfordringene i økonomien. Og da er jeg i grunnen ved poenget. Og det er at det vi må, vi kan selvsagt kutte velferdsutgifter eller øke skatten. Altså det er jo et valg vi har. Men jeg vil tro at det er mye mer behagelig og mye mer, etter mitt syn, mye mer riktig å se hva vi kan gjøre for å øke det totale, den totale arbeidsinnsatsen i samfunnet over tid. At eldre står litt lenger i jobb, sånn som pensjonsreformen legger opp til, som de ser virke i retning av dekkegapet. At vi får flere ut av uførekøen over i jobb. At flere som har små stillinger får fullere stillinger, altså større stillinger. At vi gjør ting som skal øke tilbudet av arbeidskraft over tid i samfunnet. Det er arbeidskraften som bærer velferden på ryggen, og mye av svaret på det som både Jens og jeg har pratet om, er å sørge for at vi øker den totale arbeidsinnsatsen over tid i det norske samfunnet. Hold ledigheten fortsatt låg og øke yrkesdeltagelsen. Det er i grunn det enkle budskapet. Så har vi laget noen sånne tenkte tilfeller. Da. Og det er at hvis vi over tid gjør som Island, i Island så er den gjennomsnittlige arbeidstida for folk mellom 15 og 74 år 1120 timer i året. I Norge er den gjennomsnittlige arbeidstida i tilsvarende gruppe 1015 timer i året. Så hvis vi over tid gjennom ulike tiltak for å øke tilbudet av arbeidskraft, ikke sant, og sørge for at de får jobb, så er de 100 timers forskjell mellom Norge og Island egentlig det som skal til for å kunne dekke behovet i 2060. Og da er jeg der, ved den samme figuren som Jens avslutter med. Og det er at hvis vi klarer gjennom ulike tiltak å utvikle og foredle arbeidskraften, så er mye av jobben gjort. Og den bærende idé. Det er noen som prater om at vi lider av en slags idéfattigdom i denne regjeringen. Det er ikke riktig. Vi bygger på en idé som er tidløs, og som bærer gjennom rom og tid, og det er at vi lever av hverandres og ikke andres arbeid, for å sitere en av både Jens og mine forgjengere, Erik Brofoss, som sa det allerede i 1946. Det siste jeg vil si, før vi slipper til de andre, det er at det er mye ved denne modellen vår som det er verdt å ta vare på. Jeg har lagt merke til en sånn serie på fjernsyn som er sånne kanaler som er reklamefinansiert innimellom. Og der har Forsvaret laget en snutt, som det heter. Og på en måte et av spørsmålene som stilles, hva er det verdt å verne om i dette samfunnet?
Og jeg mener at noe av det viktigste å verne om i dette samfunnet er det sterke fellesskapet og vår evne til å stille opp for hverandre. Det er på en måte så grunnleggende. Og det er to figurer, det er mange figurer i denne boka, Stortingsmelding 12. Men det er to jeg vil rette oppmerksomheten mot. Det ene er å se på hva slags tillit vi har til hverandre i det norske samfunnet. At jeg stoler på deg og motsatt, ikke sant? Og vi er helt på topp, denne tillitstoppen. Folk i Norge har stor tiltro til sine medmennesker, stor tiltro til naboen, og alle de som på en måte er med å bygge opp under denne modellen. Det er det verdt å ta vare på. Det gjør vi gjennom måten vi organiserer inntektsoppgjør på, det gjør vi gjennom den måten vi både prater om og utvikler generasjonskontrakten på. Den andre figuren i kapittel 5, der vi har begynt å se litt på livskvalitetsverdier, der vi spør folk, hva er det som er viktigst i livet? Det står noe om sport på TV og sånn, som er litt lenger ned på figuren, men helt øverst så troner det at vi har det godt i våre nære fellesskap. Absolutt på topp. At vi har det godt med våre medmennesker, og de to koblet ihopes. Det at vi stoler på hverandre i stort, og det at vi evner å ta vare på hverandre i det små, altså i de små fellesskap, er to kvalitetstrekk ved det norske samfunnet som det er verdt å ta vare på for fremtiden. Så tusen takk for at dere hørte på så langt. Dette er fryktelig moro. Det er fryktelig spennende å jobbe med disse tingene. Og det er viktig å lette blikket og se fremover. Og når det gjelder arbeidslinja. En ting er at arbeid er kilden til egen inntekt og til å betale skatt, slik at du også får inntekter til det store fellesskapet. Men arbeidsplassen og arbeid som en sosial arena, det å ha gode arbeidskammerater, det å stole på de du jobber ihopes med, det at du tar vare på hverandre på arbeidsplassen, er viktigere og viktigere for mennesker i årene fremover. Vi har aldri hatt så store muligheter som nå, og vi skal ta vare på mulighetene både for dagens generasjoner og de fremtidige generasjoner. Til sjuende og sist er det egentlig det politikk handler om. Det å stille oss selv spørsmålet hvordan folk har det og hvordan folk skal ha det, og gjøre de riktige valg som gjør at vi kan bære videre de gode siden ved den norske modellen. Perspektivmeldingen gir noen føringer fremover, den gir oss noen valgmuligheter, og vi har muligheten i dag til å gjøre de riktige valgene på vegne av fremtiden. Tusen takk for oppmerksomheten.